supert. Ja, tusen takk til alle som kom for å hjelpe oss til å lansere og også feire det russiske konstruktikonet. Og før vi begynner, jeg ønsker å påminne alle at vi skulle alle holde god avstand og også følge alle smittevernanbefalinger under arrangementet. Og jeg håper at alle har lyst til å spise masse kake etterpå, fordi det, som dere ser, vi har også noen forfriskninger for etterpå. Og jeg ønsker også å si at dette arrangementet er livestreamet, og at vi tar også opptak, slik at alle vet om dette. Så velkommen til det russiske konstruktikonet. Vi har fått finansiering for dette prosjektet både fra norske og russiske kilder. Og vi har hatt et stort team av forskere, både fra UiT, Norges arktiske universitetet, spesielt forskningsgruppen CLEAR, Cognitive Linguistics, Empirical Approaches to Russian, og The National Research University Higher School of Economics i Moskva. Og i tillegg til dette store teamet har det vært over 40 studenter på alle nivåer som har samarbeidet i dette prosjektet. Her ser vi et bilde som var heldigvis tatt før pandemien på et seminar som vi hadde utenfor Moskva. Ja, så noen av dere kanskje lurer på hva et konstruktikon. Dere skal lære litt mer om dette i løpet av de kommende minuttene. Men kort sagt, et konstruktikon et strukturert inventar av konstruksjoner i et gitt språk. Det finnes allerede noen konstruktikoner for andre språk, for eksempel engelsk, tysk, svensk, japansk og brasiliansk portugisisk. Men det russiske konstruktikonet det klart største med over 2200 konstruksjoner. Og det veldig viktig for oss teoretisk også, fordi vi jobber med teori som heter construction grammar. Og ifølge denne teorien det mulig å modellere et helt språk bare ved å se på konstruksjoner. Så en konstruksjon. Så konstruktikonet en samling av konstruksjoner. En konstruksjon, hva det for noe? Så la oss si at vi går på gata og vi treffer to fyrer, og vi hører at en sier til den andre, har du hus? Og den andre svarer, hus og hus, fru Blom. Det mer ei hytte. Og du ikke morsmålsbruker av norsk, og du tenker, hva betyr det? Hus og hus? Det to hus? Men det bare hytta? Hva kan det være? Som dere ser her, konstruksjoner, grammatiske konstruksjoner ofte ikke så gjennomsiktige at du kan ikke bare se på de enkelte ordene og grammatiske forbindelsene mellom dem for å forstå dem. At du må ha litt mer. Og så det en betydning som ikke kan utledes bare av komponentene alene. Og vi ser her at det ikke helt så enkelt, for eksempel med denne konstruksjonen, det ikke bare substantiv som gjelder, som hus, men også adjektiv, for eksempel fint. Det var fint og fint, fru Blom. Så vi kan si at på norsk vi har en konstruksjon som x og x, fru Blom-konstruksjonen. Og vi har mange slike konstruksjoner på russisk. Og litt generell informasjon om ressursen. Det allment tilgjengelig ressurs. Det betyr at du trenger ikke passord. Det helt gratis. Dere kan alle bruke det nå uten noe mer. Og det helt søkbart. Så det over 2200 russiske grammatiske konstruksjoner. Og ikke bare disse konstruksjoner, men masse informasjon som kommer med hver eneste konstruksjon. Også autentiske eksempler fra det russiske nasjonalkorpuset. Antatte brukere inkluderer andre språkstudenter og deres undervisere, også språkforskere og de som driver med naturlig språkbehandling, det vil si de som lager språkteknologi.
Vi har brukt over 5 år på dette prosjektet. Og også, som dere skal høre snart, programmeringskoden og de språklige dataene til ressursen tilgjengelige på nettet og kan brukes til å bygge lignende ressurser også for andre språk. Og det var det som jeg ville si. Og nå skal Endresen, som en stor pådriver bak det russiske konstruktikonet, hun skal fortelle dere mer og mer spesifikt om konstruksjoner. Takk. Hei, alle sammen. Jeg heter Endresen, og jeg skal fortelle om grensesnittet til det russiske konstruktikonet, og vise dere hvordan det ser ut. Med denne lenken kan vi komme til nettsiden til ressursen, som ser ut slik. Vi satser på å kombinere et brukervennlig design, flere søkemuligheter og instruksjoner, både på engelsk og på russisk, som møter behovene til forskjellige typer brukere. På siden About kan man finne generell informasjon om ressursen. Og hvis man vil vite hva slags konstruksjoner man finner i databasen, så kan man gå til browse-siden, og her kan man bla gjennom en hel liste med over 2200 konstruksjoner. Man kan velge hvilken som helst konstruksjon, klikke på den, og lese beskrivelsen som vises nederst på samme side. For eksempel, vi velger konstruksjon nummer 33, без 5 minutter pluss nominalfrase eller et substantiv. Og for hver konstruksjon har vi et identifikasjonsnummer og et navn som en generell morfosyntaktisk formel og også en kort gjenkjennelig illustrasjon. Og her bruker vi illustrasjonen без 5 minutter врач, som betyr snart lege. Hver konstruksjon analysert med tanke på dens betydning, struktur og bruk. Og her kan dere se beskrivelsen av denne betydningen som tilgjengelig på russisk, på engelsk og på norsk. Og her 5 eksempelsetninger som viser hvordan konstruksjonen kan brukes. Dette her et språkferdighetsnivå som denne konstruksjonen tilsvarer. Og man kan også trykke på viss tilleggsinformasjon og se flere lingvistiske egenskaper til konstruksjonen. Denne russiske konstruksjonen без 5 minutter x betyr bokstavelig uten 5 minutter x. Og den ligner litt på den norske konstruksjonen 5 på pluss et tall som brukes når man snakker om tid. For eksempel 5 på 12 betyr egentlig nesten 12 eller snart 12 uten 5 minutter 12. På russisk kan denne konstruksjonen без 5 minutter x brukes til å snakke både om tid som på norsk, og også om en ny og høyere status som en person kan få veldig snart. For eksempel, без 5 minutter врач betyr snart lege, eller bokstavelig uten 5 minutter lege. Без 5 minutter жена betyr snart kone, eller nesten kone, bokstavelig uten 5 minutter kone. Og hvem den mannen her? Han без 5 minutter pappa, snart pappa. Så på norsk kan man ikke si 5 på lege, eller uten 5 minutter lege, ikke sant? Så det finnes egentlig en annen konstruksjon på norsk å gå 5 på, som betyr noe helt annet. Så derfor det viktig å forklare slike typer uttrykk, og det det vi gjør i denne ressursen. Man kan gjøre mange andre ting her. For eksempel på browse-siden kan man
søke etter et ord eller en stein som er en del av konstruksjonen. For eksempel, vi kan skrive her de ordene BSPT uten 5 og få resultatene i vinduet til høyre. På siden daglig dose kan språkstudenter velge et språkferdighetsnivå fra en meny og få 5 tilfeldig valgte konstruksjoner som samsvarer med dette nivået. Advanced Search-siden tilbyr søkemuligheter som er mer avanserte, nemlig i forhold til forskjellige lingvistiske egenskaper til konstruksjoner. Og her kan man også kombinere flere filter på samme søk. Terminologien vi bruker forklares i instruksjoner og i instruksjonsvideoen. Og la oss oppsummere. Vi mener at det å lære seg et språk innebærer mer enn å kunne ord og grammatikk. Vi ser at konstruksjoner brukes svært ofte i muntlig språk, men kan være vanskelig å forstå. Vi fokuserer på de mest strategiske og mest frekvente konstruksjonene som er viktige for andre språkstudenter. De fleste konstruksjonene vi har samlet inneholder flere ord som danner et mønster, som 5 på X-typen, eller en hele setning som hus og hus, det er mer i hutetypen. Og det er nyttig å lære nye konstruksjoner for å snakke russisk som Endresen. Så bli med, og takk. Og vi håper at flere av dere skal besøke nettsiden til ressursen. Nå skal Radovan Bast fortelle litt mer om tekniske løsninger. Og jeg skal bare flytte dette vekk. Sånn. Og så trykker jeg her, ikke sant? Sånn. Yeah, hi everybody, so nice to see all of you and so nice to celebrate together this launch. And also thanks for those watching via stream or recording later. My name is Radovan Bast. I work at the ID department and I will tell you something about the technical setup behind it, but without becoming too technical. And some of the design decisions and motivations behind these design decisions. And this will be very brief. This is not, from the programming perspective, this is not a very fancy setup. But I'm actually very proud of that fact because I wanted it to be not fancy. I wanted it to be lightweight. And this was one design principle. We wanted something that is maintainable, lightweight. Because when you want to program an app like this, you typically think about you need a database for the data, for the constructions. You need a web server. You need a web app. And all these things can be easy to set up. But I have seen many of these being hard to maintain 5 years later, 10 years later. We wanted to create something for the long haul that is really available, long-term, and which is very open. So the database behind this is on GitHub. GitHub is a place where many people share their software, but also data. So as I will show later, the data is available there. Anybody can inspect it, change it, and reuse it. We have used a YAML format for the data, and I will show you in a moment how this looks. This is a format which is readable and writable both to humans, but also it's easy to understand for programs, for machines. And it's a standard format. So this is an example here on how the data looks underneath. So this is how it is stored on GitHub. And this is just an excerpt, it's not the full, so this is one of these constructions. And as it was mentioned, there are hundreds of these. And we chose this format because it's standard and because it is also hierarchical. We needed something that is not just tabular because some of these have types and subtypes and have hierarchies, and this maps very nicely to this format. We have also tried to keep the data and the web app separate so that they can be developed independently and they can be contributed to independently. And also it was important for us that if somebody wants to
correct the data or add new sentence, new constructions, or adapt it to a different language, that they don't have to really understand how the web app works, and vice versa, to make reuse easier and maintenance easier. So both the data and the web app, they are sitting on GitHub. We even avoided running our own web server, so even the web server is GitHub. So it's very, very lightweight. All the user interface, so the user interaction, if I click on things and if I select sentences and examples, all this is happening on your browser and it stays between you and the browser. So there is no data sent back. We don't really know which constructions people practice more than others. I think it would be maybe interesting to know, but right now the privacy is that no data is sent back, which is, I think, also nice. I list there a couple of tools that we have used, and I think I will not go too much into detail. This is not the forum. This is JavaScript. Some nice libraries there. I think I will link to these slides from the page so that they can be found later. We have introduced some mechanisms on suggesting changes. So one could imagine suggesting changes to the data, to the web app. If you find typos, mistakes, or issues, then we would be happy to. So please report them. We want to improve this. I'm particularly proud of that both the data and the software is open. In fact, anybody can take it, change it, provided they acknowledge where it came from. In terms of the software, we encourage reuse, but we would like to see the changes. In terms of the data, anybody can really take the data and use it for their own research questions, but they need to acknowledge, they need to give attribution to the authors. So the data is Creative Commons attribution license. We also plan to, very soon, we will deposit the data and the software on Dataverse so that it becomes citable and it becomes preserved forever. And final slide, I think this is really a success story. It's a success story for a collaboration between research and the IT department. I think this was really a lot of fun to collaborate cross-discipline. We have been using freely available technologies and tools, open software, open data. We plan to write up what we did and submit this to the Journal of Open Source Software. And I think we should do more of these projects, cross-department, cross-discipline. And I would like to thank the Konstruktikon team for a really fun collaboration and looking forward to more. Thanks. And now I give the microphone to Laura. Yeah, thank you so much. So, and now, jeg skal gå over til norsk også. Så nå skal jeg også introdusere dekanen vår, Sonni Olsen, som skal si noen ord for oss. Og tusen takk for at du kunne komme, Sonni Olsen. Ja, tusen takk. Tusen takk for invitasjonen til å delta i dag. Forrige gang jeg ble invitert av vårt fagmiljø i russisk til å delta på et arrangement, det var ca. 1 år siden når miljøet fikk tildelt det første fyrtårnsprosjektet, Majak, på fakultetet hos oss. Og det tenker jeg, når jeg kommer i dag, så ser jeg at det her viser en virkelig systematisk innsats av vårt eksellente fagmiljø i russisk språkvitenskap, som i forskningsgruppa CLARE. Det et arbeid som dere gjør her, som bygger broer imellom internasjonalt anerkjent forskning om russisk språk og språklæring. Dere tar utgangspunkt i språket som det brukes i dag, og dere tar i bruk teknologi. Så jeg helt enig i det som Bast sa her, om det samarbeidet mellom IT og språk gjør det veldig levende og veldig fremtidsrettet. Det lenge siden språklæring handlet om pugging av ord og grammatiske fenomener, preposisjoner og kasus, selv om det må til selvfølgelig.
Det som jeg synes spennende, og som vi også så et bilde av her i starten, hvor mange studenter som involvert i arbeidet. Det gjør meg veldig glad, for jeg tenker at den viktige måten å kombinere internasjonal fremragende forskning på med studentene sin medvirkning som medforskere og som studenter av språket, det en utrolig gunstig kombinasjon som jeg glad for at dere arbeider med. Og jeg har også store forhåpninger om at vi bare ett skritt nærmere et nytt senter for fremragende utdanning. Det målet. Det veldig stimulerende, helt sikkert, for studentene å ha det faglige fellesskapet som man får ved å arbeide på den måten. Og det også viktig at dere har et sånt godt samarbeid med søsteruniversitetet og søsterfagmiljøet i Moskva. Alle som har prøvd å lære et fremmedspråk har opplevd nettopp det. Disse konstruksjonene som man gjør feil, man misforstår, og det trasig, men heldigvis også litt morsomt. Sånn at man kan ha den humoren med seg i det å lære et fremmedspråk. Så jeg likte det veldig godt at vi kunne få lære litt mer om det i dag. Og det jeg ikke vet om det går an å ha noe lignende på russisk når man sier at man dykker ned i en problemstilling. Finner man kanskje en morsom russisk motsvar, vet ikke jeg. Men tusen takk for at jeg fikk lov å komme og lære litt mer om det arbeidet som dere driver med. Gratulerer! Hei alle sammen, jeg heter James McDonald, og jeg var en av de studentene som Laura nevnte i stad, som har bidratt til dette prosjektet. Jeg har nylig gjennomført mastergrad her i russisk språk her ved UiT, så jeg en av dem i Tromsø som har hjulpet til. Men det er mange andre studenter også i Moskva, blant annet, som har bidratt. Som sagt, jeg har vært involvert i dette spennende prosjektet som student, og jeg kan fortelle at det har vært ekstremt lærerik, en ekstremt lærerik opplevelse. Og jeg synes at ved å involvere studenter i slike prosjekter, da bryter man barriere mellom både student og lærer. Fordi man får en skikkelig følelse av oppnåelse som student når man involvert i forskning, synes jeg i hvert fall. Og så, som student så har jeg fått se og oppleve hvordan forskningsbaserte prosjekter utvikler seg. Så det har vært veldig spennende og givende. Min deltakelse i prosjektet det bestått av å oversette definisjonene av konstruksjonen fra russisk til engelsk. Som dere hører ikke norsk, så engelsk morsmålet mitt, så det der jeg har vært til bruk. Og da har jeg hatt mulighet til å både øve på russisk ved å oversette, samt jeg har lært meg masse konstruksjoner. Og veldig ofte, som har blitt nevnt, tror språkstudenter at de er nødt til å lære hvert eneste ord i en setning for å forstå. Men det ikke tilfellet. Det går alltid ikke. Så ved å lære språk gjennom konstruksjoner, så jeg synes at ting blir satt mer i perspektiv, og jeg mener det gjør det språket lettere å lære. Man lærer konstruksjoner som aktivt brukt i målspråket, som også bidrar til å kunne målspråket mer flytende. Og det føler jeg at jeg har opplevd med bruk av konstruktikonet med russisk. Gjennom mitt arbeid med konstruktikoneprosjektet har jeg for eksempel lært at på russisk så sier man ikke at eksamen rett rundt hjørnet, den på nesa. Eksamen na god. Ja. Så jeg anbefaler alle studenter som hører eller ser dette nå, om å bruke dette verktøy til sitt beste, fordi det fantastisk. Ja, takk. Nå skal vi også vise video fra våre samarbeidere som i Moskva. Og uheldigvis, det kunne ikke være her sammen med oss. Og det også en som sitter i USA også, som kunne ikke være sammen med oss.
Helena. I am professor of National Research University High School of Economics, head of School of Linguistics there. And Russian Konstruktikon is one of my favorite projects. I was dreaming about such a database for many years, discussing it with Laura Janda, and I was very happy to work on it together with the members of the CLEAR group and our students of High School of Economics. I'm sure that this resource, which is now online, will be useful for students and teachers of Russian and also for researchers, for linguists. I hope that it will be rapidly developing and increasing. The database will be bigger in a few years, and it will become typological resource. So it will serve as a basis for a huge resource for cross-linguistic comparison of constructions. Hello everyone, I'm Francis Tyers, Assistant Professor of Computational Linguistics at Indiana University at Bloomington. I started work on the Russian Konstruktikon when I was a postdoc in Tromsø in Norway, and I worked mainly on the syntactic guidelines for annotation. I also work with the Universal Dependencies Project, so you'll note that the syntactic annotation is compatible with universal dependencies. I'm most interested in looking for or mining for constructions in internet passbank data. Hi everyone, my name is Valentina Zhukova and I graduated as a master's student from the High School of Economics, and I'm about to start my PhD course in Norway at UIT. I joined the Russian Konstruktikon early on in the project as an exchange student at UIT, and this has actually been a life-changing project for me because I got to learn so much. I got to learn so much about constructions, about constructicons, about Russian, about linguistics, about how to work in a team, collaboratively on the project, steadily, get a progress, and I'm very glad about it. I've been to every stage first as a student who got to do small tasks, then I grew both physically and professionally, and I love how we expanded the database, how we analyzed it, how we presented it on the conferences, internationally, locally, and I'm very glad that I found such a great team. Hello, I'm Olga Lishevska, professor of the School of Linguistics of the High School of Economics in Moscow and a senior researcher of the Department of Corpus-Linguistics of Vinogradov Russian Language Institute. I'm so glad that I had a chance to take part in Russian Konstruktikon from the very beginning of the project and to contribute to the general vision of what data should be covered and how they are to be organized. Together with my dear colleagues, I participated in the investigation of syntactic structure of constructions, how the pieces are joined together, and how they network into larger groups. I wish that as much people as possible would be happy to use Russian Konstruktikon, develop their understanding of Russian grammar and how the language works in general, and speak Russian more fluently. Hi, my name is Daria Mordashova. I am a PhD student at Lomonosov Moscow State University and a junior researcher at the Institute of Linguistics of the Russian Academy of Sciences. In the project, I was responsible for semantic and syntactic annotation of constructions, which served as a foundation for further expansion of our database, and I also worked on that. I contributed to the content of the Russian Konstruktikon website, namely to the description of individual constructions, and I also participated in several conference talks where we presented our results. This has been quite a long way, full of fruitful meetings and discussions,
arrangements and naturally rearrangements and whatnot. But finally, we have built up a resource that is, I suppose, important from both theoretical and practical points of view. And I'm really proud to be a part of this project and grateful to the Russian Konstruktikon team for such a smooth and well-coordinated work and always cozy, I would even say hyggelig, atmosphere.